Det må også være et problem å være pølse. Pølse har jo to ender, men noen av oss har jo bare én. Ja. Ja. Og du skjønner, det var jo problemet i nabokommunen hjemme til, nabokommunen til Hassel. Man får jo begrense. Og da var det spørsmålet om dette med bruk av preventiver, apropos det her med sjølevende til seksuelt overførbare sykdommer. Så de skulle gjøre en undersøkelse blant mannfolkene om hvor mye de brukte preventiver i dertil egnede situasjoner. Så de sendte jo det spørreskjemaet, der stod det, bruker de preventiver, etc., etc. Så fikk de inn resultatet, da de desifrerte og satte opp og gruppifiserte det her, så visste de at det var 45% svart ja, 35% svart nei, hvis 20% svart vet ikke.